Den fjerde filmen om likninger handler om multiplikasjons- og divisjonsregelen. Denne regelen her, multiplikasjons- og divisjonsregelen, den kaller jeg også gang- og deleregelen, det er det samme. Den sier det, du kan multiplisere eller dele, altså gange eller dele, multiplisere og dividere, en hel likning med det du vil, så lenge du gjør det med alle ledda i likninga. Skal vi vise et eksempel her? For eksempel da x pluss 3 er lik 5, en liten enkel likning her. Da kan jeg gange med det jeg vil, så lenge jeg gjør det med alle ledda, både x-en og 3-tallet og 5-tallet. Hvis jeg for eksempel vil gange med 2 her, bare for å prøve det, skriver jeg en sånn strek her og gange 2 for å vise at det er det jeg skal. Det blir nå å gange med 2 der, og gange med 2 der, og gange med 2 der. Da får jeg 2x her. 3 ganger 2 er 6 der, og 5 ganger 2 er 10 der. Sånn. Og likninga stemmer fortsatt. Alt er helt riktig. Så kan jeg gå andre veien med og dele. Så kan jeg dele hele likninga på 2, bare for å komme tilbake der jeg startet. Det blir det å dele på 2 der, dele på 2 der, og dele på 2 der. Og da får oss 2 delt på 2 her borte, ser du? Og 2 delt på 2 er nå 1, så 1x. Da blir det som å forkorte en brøk, det håper jeg du har vært borte før. Da står det satt med bare x'en der. 6 delt på 2 er 3, og 10 delt på 2 er 5. Da er vi tilbake der og starter. Så det er sånn det fungerer. Så, når trenger vi oss dette her? Det er hvis du får en likning der x'en står delt på et tall. Hvis du for eksempel har x delt på 3 er lik 4, hvis du har sånn likning. Som alle andre likninger, så vil du ha x'en alene, altså du vil få vekk den delt på 3 der. Da gjør det motsatte av å dele på 3, nemlig å gange med 3. Skriver jeg bare her med, gange med 3. Og da ganger vi med 3 der, og så må vi huske på å gange med 3 her med. I alle ledda. Da får vi 3 delt på 3 her, det kan vi forkorte vekk. Det blir bare 1. Og vi trenger ikke å skrive 1x, det er nok å skrive bare x'en. Er lik, og 4 ganger 3 er 12. Så da har vi løst den. Så da har jeg brukt den gangeregelen her til å løse den likningen her. Et eksempel til. Da kan jeg bruke deleregelen da. Hvis jeg har 5x er lik 30, det kan være en likning. 5x det er nå 5 ganger x. Så for å få vekk 5-tallet, så må jeg gjøre det motsatte av å gange med 5. Og det blir å dele på 5. Ja, da skal jeg dele på 5 her, og dele på 5 her borte. Da har jeg akkurat samme situasjon her som jeg hadde her oppe med 3-tallet. 5 delt på 5, det kan forkortes vekk. Står den med kun x, og 30 delt på 5 er 6. Så da har jeg løsningen der. Så det er veldig kort gange- og delregelen. Her har jeg brukt gangeregelen, her har jeg brukt delregelen. Det er egentlig den samme regelen som gjelder både ganging og del. Det var ganske kort om gange- og delregelen. Håper det var forståelig.